Hei! Line elsker fotball, og hun skal være med på klasselaget når de skal ha fotballturnering. Men Mons i klassen, han sier at Line ikke er god nok til å være spiss. Men Line, hun skal øve, så hun ble god nok, men hun trenger hjelp av vennen sin, Alex. Alex, han har et enda viktigere problem, sier han til Line når hun spør. Hvordan skal dette gå? Les Dynamittfotball av Anneli Klepp.